Ja. Så det er kontoret, så er det Ole sitt på bølgekolen. Et 10-årsjubileum er ikke småtteri for et band av Black Debats-format. I forrige episode fulgte vi bassisten Egil på runde for å henge opp plakater for deres guide busstur på Bøler, stedet der tungrockbandet vokste fram. Nå er dagen kommet hvor de nøye utvalgte attraksjonene skal vises fram til et samlet pressekorps og tilreisende fans. Dette er jo et arrangement som det har vært et veldig underskudd på guidede turer på Bøler. Det har ikke vært noe sånt, så det er et veldig sug i befolkningen, både lokalbefolkning og andre. Mange som er spente. Jeg har fått henvendelser hvor folk lurer på hvor er Bøler. Til å guide bussen har Black Debatt funnet Kristoffer Skau. Det viser seg at Egils plakatanstrengelser har virket maksimalt. Bussen blir stappfull, og Kristoffer Skau gir alle passasjerene en varm velkomst. Da skal vi snart av gårde. Kan du sette helvete og pelle deg inn i bussen? Jeg kommer jo flere opp i gata der. Det er ikke anledning til ståplasser på bussen, så hvis man ikke har et sted å sitte, så må man rett og slett gå av. Det er heller ikke toaletter på bussen, men vi tar en liten tissepause underveis. Så de av dere som har behov for det, de skal selvfølgelig få anledning til å ture ned. Alle er med? Her er vi altså foran Sandpuck-taggen, som du ser her. Det står veldig sentralt i hele kulturmiljøet her på Bøler. Etter et kort og poengtert foredrag om sædføktaggens historie, bærer de inn i bussen igjen, og spenningen stiger. Turdeltakerne håper å få se Black Debatt-medlemmene i deres naturlige habitat. Ved biblioteket får de full uttelling. Hvis dere ser veldig godt etter nå, så vil dere se Lars Lønning, gitarist i Black Debatt, rett utenfor biblioteket her. Antageligvis på vei for å levere tilbake Lille Bjørns gitarbibel. Det var den han brukte for å lære seg å spille gitar. Som sagt så er det da Bøtterskauen foran oss, oppe til venstre. Jeg vil anbefale alle å være muse stille, for søndagsblotteren er en syk rabatt. Det er ofte. Der oppe til venstre, så tror det kan virke som Egil. Han er der. Oi, der har vi noen små unger. Har vi nå kommet i den posisjonen at vi kan få en vask? Der stikker han. Skal ikke nå inn i skaven, det du har gjør. Han pleier å være her på søndagene og blotte seg. Oi, oi, oi. Det er tungt å løpe i denne snøen og blotte seg. Da vil vi se. Hvor skal vi nå? Nå skal vi ut i kontoret, hvor jeg skal prøve å komme oss inn. Vi har ikke nøkkel lenger. Og så var det litt tung snø. Jeg kan ta en snarvei gjennom blokkerskaven egentlig. Men så var det så tung snø, så må ta en omvei ned her. Nå ser vi om jeg rekker dette her. Nå skal de innom Nøkkelvann skole. Der stopper de for å ta bilder av Olis, mens han prøver å klikke opp små jenter. Og så er det harselag ved Vika som heter et kostymer. Og så er det kontoret. Jeg tror jeg skal ha greit med tid, altså. Der oppe har vi Ullis i sin selvvanlige kobberhatt. Her er altså han, når han ikke er ute og spiller. Med Black Debatt, så som vanlig. Han gjør nettopp det, ja. Speider etter småjentene. Siden det er søndag, er det lite napp å få for den single trommeslageren. Som et plaster på såret følger flere av de fremmøtte guidens oppfordring om å gi Ollis noen slanter, da inntektene til Black Debatt har gått drastisk ned de siste årene. Men det er flere enn Ollis som har det trangt. Ved Fretex-kassen på nærbutikken finner vi Aslak på jakt etter kostymer. Jeg tar en pinne og ser om jeg greier å få ut noen kostymer. Så der har vi Aslak Guttomskole, ja. Hvis dere ser forover nå, så vil dere se han på en av sine mange søndagsraud i Fretex-kassen. Er vi heldige, så ser vi kanskje at han plukker opp noe også. Noe som da kan bli et fremtidig Black Debatt-kostyme.
så innmari safe, altså I gamle dager når vi drev og fant kostymer her, så var det bare et sånt lokk, og da var det mulig å liksom lene seg inn, og da hentet at man kunne klare å filme kostymer. Nei, jøss, se her. Nå jeg heldig, her det et par sokker. Jeg vet aldri hva de kan komme godt med, de skjønner jeg. Det skulle ikke forundre meg. For eksempel en eller annen variant av rosa ører, eller, ikke sant? Alt kan brukes til noe. Morsomt blir det uansett, sånn. Utrolig altså, kostymelagret her har aldri sviktet oss. Neste nå, det kontoret, så nå må jeg bare se å komme meg egentlig bort dit. Jeg tror rett og slett vi går fort oss litt. Jeg tar på meg lua, for det blir så mye vindmotstand når jeg løper, så lua holder håret litt på plass. Når Aslak kommer fram til det tidligere bandkontoret, allerede Egil og Lars på plass. Han kommer akkurat tidsnok til at dette blir kanskje det aller største høydepunktet på turen. Tre av fire Black Debatt-medlemmer samlet på ett brett, utenfor et bandkontor de ikke lenger har nøkkel til. Nå må Egil forte seg. Vi skal bare rusle ut platt. Det så perfekt regi som det ikke sant? Så det bare å følge planen, ja. Turen nærmer seg slutten, og guttene skynder seg ned mot det sentrale Bøler. På veien unner Lars og Aslak seg noen refleksjoner over at de nå har slått et slag for ny vekst gjennom turisme I bydelen. Sånne små utkantstrøk som Bøler jo veldig utsatt, ikke sant? Ja. Når primærnæringen forsvinner, sånn som de har gjort her for lenge siden. Så her var jo skogbruk det de levde av I gamle dager. Nå det jo egentlig stort sett arbeidsledige her. Skogbruk og fiske, de har jo nøklevann like oppi her. Utenfor legendariske Bobos Pizza det et yrende folkeliv. Og I sentrum står Lars, Egil, Aslag og Olis innhyllet I duften av bifrøkulepizza. Denne lokale spesialiteten som har gitt næring til utallige sylskarpe, politiske tungrocktekster og dampende gitarriff. Nam! Det helt super, altså. Noen flere som skal ha litt biff? Veldig gjerne. Tusen takk. Bare å ta. I dag så har nok Bøler vært viktig for meg. Jeg må innrømme at en liten stund så glemte jeg helt det at jeg spiller I band. Jeg glemte at vi skulle komme med Best of Album I morgen. Og jeg glemte alt det. For en stund så var det bare Bøler. Jeg jo tilbake på gamle tomter, så jeg har ikke bodd der på 4 år. Flyttet fra for 4 år siden. Og det rart med det, men man kommer jo der som å komme hjem. Siste bit. Vemodig.